Ja, jeg heter Boje Ullmann og er opprinnelig fra Lillehammer, Sør-Ål, og har spilt på både Fremad og spilt på Lillehammer fotballklubb og vært med Sør-Ål idrettslag. Og etterpå det så har jeg litt over 23 år i industrien, så jeg har egentlig vært makker, så det er jern- og metallbakgrunn som jeg egentlig har. Og så gikk, takket være det indre markedet, hvor eierne kjøpte opp i Østeuropa i bøtter og spann sånne bedrifter, og da var det ikke noe vits i å ha bedriften som jeg jobbet på i over 20 år på Lørenskauen, så den ble lagt ned. Så da var jeg løsarbeider et par år, og så var jeg faglig sekretær i Nei til EU i 3 år, var kollega med Dag. Det har for øvrig vært siden begynnelsen av 90-tallet, for så vidt. Og så fikk jeg jobb i Fellesforbundet som organisasjonsarbeider. Så da jobbet jeg både, ikke bare, da tok jeg meg på hjelm og vernesko og begynte å traske på byggeplasser. Og så gjennom metallbedrifter, og så kom grafisk inn, og så kom hotell og restaurant. Så jeg har også en del hotell- og restauranterfaring, så det er artig. Men det var mitt standpunkt til vikarbyrådirektivet, tjenestedirektivet, EØS som sådan, det var, jeg var hår i suppa, så jeg tok og stakk i årsskiftet 2010-2011. Så da begynte jeg Rødlengens fagforening for å få ytringsfrihet. Jeg kunne sagt mye om det, men sosialdemokratiet og Håkon Lie lever ikke bare i veggene. Den er en aktiv aktør, også innad i fagbevegelsen. Så er det sagt. Så det jeg gjør da, det er at jeg, som sagt, jeg har gått på byggeplasser siden 2006. Så jeg diskuterer med folk, krangler med folk, er venner med folk og kjører saker for både norske nordmenn og ikke minst med annen og tredje generasjons innvandrere og nå med de siste årene, eller i mange år i grunnen, med hva skal vi si, bemanningsbransjen. Så det er jobben min, og det er både lønnskrav og ellers, det er nok å ta tak i for å si det mildt. Så vi sier det, apropos det ble nevnt Stalingrad i går, så vi sier at Oslo Akershus er Stalingrad når det gjelder i forhold til sosial dumping og alt som har med den direkte årsaken fra EØS. Så nå kan du, nå står det i messenlinja. Jeg kjørte feil i går forresten, det var litt flaut. Så kom igjen. Altså dette her, det er litt repetisjon. Her er det folk som har opplevd faktisk EEC-kampen i 1963 til og med, som har vært med på alle rundene. Gunnar var redaktør i Trondheim og leverte daglig nyhetsaviser før 72. Ukentlig, unnskyld, det var ikke daglig, det var for å være måte på. Ja. Men i hvert fall, her er det harosere av for så vidt erfaring. Men Eva Lille og jeg vil være enige om det gjør ingenting med litt repetisjon. Det er ikke skadelig, altså, rett og slett. Så det tar jeg sjansen på. Så jeg pleier å begynne med disse innledningene her med 3 viktige begivenheter som har totalt forandret norsk arbeidsliv. Det ene er, det som det var quiz-spørsmålet her, det var undertegning av tilslutning til EØS 15. oktober 1992 og videre, egentlig formelt i 1.1.1994, som la et visst grunnlag. Så var det liberalisering av bemanningsbransjen, hvor Arbeiderpartiet tok salto mortale i 1997 og kjørte et steinhardt løp sammen med LO-toppen, og fikk da disse såkalte vikarbyråene at det ble liberalisert. Det vil si, den frie flyt av hva skal vi si, vikarbransjen, og det er feil å kalle det vikarbransjen, for de leier ut arbeidskraft, så det er bemanningsbransjen, den skjedde formelt i 1. juli i 2000. Så Arbeiderpartiet ville ta den kampen nasjonalt, fordi at EØS har jo hele tiden vært meningen at det skal være fullt medlemskap, og de tenkte at bare vi får knadd den der norske opinionen lenge nok, og at de skjønner at gravitasjonskraften den fungerer fullt ut, det vil si at folk må skjønne, til slutt så må vi bare melde oss inn. Så da ville de ta kampen om bemanningsbransjen, den tok dem fra 1997, da ILO faktisk gjorde et vedtak og åpnet for den bransjen med ILO-konvensjon 181 i
våren 1997. Så var det mange land, og ikke minst i EU-land, hvor det har vært sterk fagbevegelse, som da hadde liberalisert, blant annet svenskene. Det var riktig nok under Bildt-regjeringen i 1991. Så den kampen var knallhard. Mye bare en innledning om blålig-kampen, som vi kaller det for indianerspråk. Den er interessant i seg selv. Men til slutt, altså vi hadde Arbeiderpartiet på kroken, det vil si at når du driver kamp, fortsatt lovforbud, så gjorde vi siste fase et kompromiss. Ok, vi taper den, men da skal bemanningsbransjen kun leie ut til direkte vikarer. Det vil si, du er langtidssyk, du er på pappaperm, og så videre, så videre. Da kan man ha fra bemanningsbransjen. Det sa Arbeiderpartiet ja til, var helt klart. Alle avtaler var gjort. Sylvia Listhaug, Brustad! Sylvia Brustad lagde jo avtale. Listhaug var ikke med den gangen. Altså. Hun var ikke med, bare så det er helt klart. Så det var Brustad, det var helt full enighet. Vi tenkte at ok, vi svelger en ganske stor dromedar, men vi får i hvert fall det. Og det var på samarbeidsmøte 5 dager før det var oppe i Stortinget. Nei, 3 dager før det var oppe i Stortinget, så tok Arbeiderpartiet LO en salto mortale. Og det ble den liberaliseringen som har vært siden 2000 da. Den har vært til stede nå. Nå har det noen endringer, noen justeringsendringer etter masse politiske streiker. Det var kort historikk om den. Jeg får dessverre litt sånn digresjoner innimellom. Så er det Østutvidelsen i 2004 med den eksplosive den frie flyt fra 2004, den er egentlig startet litt før, fordi at det var veldig klart at at Østutvidelsen kom, og du fikk da de store sakene allerede faktisk i 2000 og 2001. Det var på 7 petrokjemiske anlegg, eller ikke 7, men det var først og fremst på Mongstad på Kårstø, hvor det var 70-90% polsk arbeidskraft leid ut fra tyske selskaper. Så man fikk mye, det var kamper i Mosjøen, det var kamper i faktisk i Harstad, og så videre på forhånd, før Østutvidelsen. Neste. Dette her er et forsøk på å være sosialøkonom, men med et marxistisk utgangspunkt. Altså vi ser her i etterkrigstida, dette her er unyansert, dette her er med brei pensel. Men vi ser en voldsom vekst faktisk fra 1950- og 60-tallet. Dette her er jo, var ikke bare der var det sosialdemokrati, men det var felles faktisk i hele etterkrigstida i Vesteuropa. Hvor du fikk en voldsom vekst, og så hadde du selvsagt i kjølvannet, ikke bare du hadde Første verdenskrig, og du var mellomkrigstida, og kampen innad i arbeiderbevegelsen, hvis man skal bruke det uttrykket som kan tolkes eller fortolkes, så hadde du den revolusjonære delen, og du hadde den sosialdemokratiske delen, ikke sant? Den reformistiske klassesamarbeidslinjene. Men det er ingen tvil om Kina, Sovjet, retsen for revolusjon ligger bak at man inngikk klassekompromissene her, og at du fikk kravene om lik rett til utdanning, du hadde kravet om lik rett til helse, og du hadde ulik grad en voldsom kamp for den sosiale boligbyggingen i de forskjellige vesteuropeiske landene. Og det er ingen tvil om at revolusjonsretsen lå til grunn, men at man søkte makt og innflytelse. Men du ser, det er derfor jeg har dette her med, fordi at det er et rom. Det er et økonomisk rom. Ok da, så får vi gi arbeiderklassen utdanning, folkeskole og etter hvert yrkesskole. De måtte lære å lese og skrive. Du trengte det for å få opp produktiviteten, og så videre, så videre. Men det er jo selvsagt, det som ligger til grunn her, det er jo makt og kamper innad i Arbeiderpartiet, og med fagbevegelsen, og innad i fagbevegelsen, og hva det måtte være. Jeg nevner dette her fordi at du fikk velferdsstaten, og jeg nevner det som et litt bakteppe i diskusjonen om prinsipprogrammet, er at det er noen som tenker, faen, det er sosialdemokrati. Men jeg mener, når du ser nedover her, så ser du at det er omtrent kul i helvete, og for kapitalen må finne nye områder til å tjene penger.
Og da må de gå inn på velferdsstats indrefilene. Det er pensjon, det er på velferd, det er velferdsprofitøren og så videre, så videre. Så det å kreve det som var i gåsene selvfølge på 50- og 60-tallet, det mener jeg er innenfor en sosialistisk revolusjonær, hva skal vi si, basis, fordi at du må sprenge de rammene som er blitt lagt, fordi kapitalen er i dyp krise, og du må skaffe deg rom, du må slåss på hvert eneste område. Det er en forsvarskamp. Men du ser det her som både nullvekst og minusvekst, og dette resesjon, det liker ikke kapitalismen som system. Det er jævla farlig i motsetning til dette her økt vekst, og så vet vi at vi som er litt eldre, og det er en god del av dere her, jeg må bare innrømme det, det er at Japan, vi vet jo, vi som jobber i fagbevegelsen og industrien, look to Japan, just in time, og så videre, den japanske ideen, nærmest han skulle synge bedriftssangene, og så videre, det var liksom forbildet fram til 1990, før det knakk i Japan. Japan så kostet det 1 million per kvadratmeter i Tokyo, leilighetene i 1991 og 92 og 90, og dette knakk jo på et vis. Så da har du hatt Kina, India og så videre. Litt morsomt med USA, for de hadde en kjempevekst i 2003. Men det er klart det, når du skal starte kriger, så får du vekst. Du lager våpen, det er også i forhold til bruttonasjonalprodukt veldig gunstig å lage masse våpen. Men det er død kapital, det har vi lært fra marxismen. Det er ikke noe som for så vidt genererer så mye akkumulasjon. Vi sier det er død kapital og bare indirekte. Så dette her er... Det er bakgrunnen, og det mener jeg er viktig når dere diskuterer, eller vi diskuterer prinsipprogrammet. Hvor er rommene nå i forhold til det var på 50-60-tallet? Så jeg mener det er revolusjonært, det, å stille krav om velferdsprofitørene. Det er noen som sier, ja, hvor mye? Jo, det er det. Det er elementer innenfor kapitalismen hvor det er sosialistiske greier. Det har ikke vært flinke nok. Apropos noen nevnte Trond. Trond nevnte det før han deva i det der heftet som er skrevet. Det er biblioteket, det er omtrent ren kommunisme, ikke sant? Det er elementer av det innenfor det kapitalistiske systemet. Jeg fikk sagt det også. Det var deilig å få sagt. Det tok noen minutter. Sorry. Gå videre. Jeg trodde jeg hadde glemt denne greia, men det står jo dette her, jo. Den som jeg tok i sted, så jeg kan ikke trenge ta den en gang til. Bare litt sånn morsomt. LO, Arbeiderpartiet, er eksperter til å stille krav når bevegelsen er stor. Da kommer kravene. Kravet og forutsetningen for pensjonsreformen i 2005 var at det ikke skulle være levealdersjustering. Altså, dette er ikke en parentes engang. Sånne ting blir strøket alltid. 15 helt klare krav til EØS-avtalen. Dag måtte sette seg på Torstein Eckhoff at han måtte ha ett krav som kunne innfris, for ellers ville det virke for dumt. Så de overtalte Torstein Eckhoff i 1992 dag at ett krav. Halvannen krav. Årsett. Dag er fortsatt jeg husker som elefant, vet du. Men det er i hvert fall, dette er jo en del av den der greien. Altså, poenget er at det er ikke en dritt som er helt umulig, helt urealistisk. Neste. Køl og stål, det har vi tatt. ECEFTA. Grunnen til at jeg nevner dette her, det er agitasjonen vår, fordi det viktigste ja-argumentet er at dette skapte fred, køl og stål, det vil si energi og stål, handel. Og jeg er enig, handel er noe som virker for fred. Men når de sier det at dette er et fredsprosjekt, så må man huske at det var to konkurrerende blokker. Det var EFTA også. Storbritannia og EFTA. De Gaulle nekta jo Storbritannia å være medlem. Det var derfor hele EEC-kampen røyk i 1963, var takket være De Gaulle. Så bare som i argumentasjon for folk i det brede lag. Jo, vel, det var lurt at Frankrike og Tyskland som har massakrert hverandre gjennom kriger, men Storbritannia var i den andre blokken, men det ble ikke noe krig ut av det. Sånn at det var to handelsblokker. Det var ikke bare EC som for så vidt la grunnlaget for at alt ble så meget bedre. Ok, neste. Dette her er ABC, men dette er det mange som glemmer. Dette er den politiske plattformen for sosialdemokrati i hele Vesteuropa, som gjør at de har klint seg så tett opp til høyre sida, som det overhovedet er mulig. Det er den politiske plattformen for EØS. Det er derfor de er totalt i panikk nå, for dette er markedsliberalistiske plattformen.
Dere har diskutert sosialdemokrati, jeg vet ikke hvilke definisjoner det er, men dette er ikke klassisk sosialdemokrati. Dette er markedsliberalisme. Det er den de har gifta seg med, det er den som er hele dynamikken. Vekst, vekst og mer kapitalisme i forhold til offentlig styring. Dette er også et problem for PTB, når de ikke greier å ta stilling til dette. Jeg er kanskje moralist nå, men dette her er jo faktisk en Syriza-glapp, ikke sant? Vi trodde på det, det var muligheter, og dette her greier ikke venstresiden helt å ta opp i seg. De aksepterer grunnlaget, så prøver å finne og pynte på den brura som ikke er noe særlig pen, altså. Det er de prøver, ikke sant, med Varoufakis, med et eller annet, europeisk perspektiv, for en felles europeisk mot å få noe EU til noe annet. Trotskistene, som jeg elsker å snakke om, de vil bare skifte farge på flagget, så er dette fiksa, og så videre. Dette her, den naiviteten til faktisk å bryte med den markedsliberalistiske plattformen. Dette er sosialdemokratiets, hva skal vi si, tragedie, for så vidt også for folk flest. Tragedie. Fordi dette innsnevrer rommet for å drive med noenlunde lyserød til mørkerød politikk. Ja, jeg bare har med den frihandelsavtalen, det er sånn vi sier i diskusjonene. Vi som er på landsmøter overalt, EØS-avtalen er sikrer oss markedsadgang. Ja vel, det gjorde også handelsavtalen, eller frihandelsavtalen med Jens Evensen i spissen fra 1973 til 1994. Dette må vi slåss inn på landsmøter. Dette prøver de å sperre fordi at myten skal spres til folket. Det er derfor det er flertall for EØS i dag. Det at de tror dette er den eneste alternativet, det er handelsavtalen vår. Det er der vi handler med. Hvis vi sier nei til det, så er det problemet med handel. Dette stikker så djupt. Og det er derfor vi må si gang på gang, det er slitsomt, det er tungt, men det var faktisk slik fra 1973 til 1994. Og det står i artikkel 120 at den trer i kraft når man sier opp EØS-avtalen. Så må man demonisere EU enda mer enn det vi gjør. Da må man si det at EU er så råttende at de ikke vil respektere avtalen. Det vil si at de vil gjøre alt for å sabotere. Det kan hende at de kan finne på, kanskje. Men det er i hvert fall da må de bryte den avtalen. Som er en avtale i artikkel 120, ikke sant, Dag? Var det 120? Jo, det stemmer. Neste. Ja, dette er kort. Det er tollfrihet, alle industrivarer, unntak fisk og landbruk. Det sto i det heftet som alle husstander fikk. Jeg vet ikke om du husker, jeg egentlig burde jeg vise det. Det var et blått hefte. Hva er EØS til alle husstander i Norge? Kom i slutten av 1991. Der sto det, nå skal vi endelig få tollfrihet for bearbeidet fisk. Nå skal vi sikre det. Det er derfor vi skal ha en EØS-avtale. Fordi at bearbeidet fisk skulle komme på plass. Og slik ble det ikke. Det gjorde ikke det. Neste. Ja, og neste. Dette her er en gammel, hva skal vi si, hakk i plata jeg har. Til mange, hvertfall når man har litt tid til å innlede og sånt noe. Det er hva slags prosjekt er EU. Hvem er det som har initiert det? Hvem er det som har gått i spissen? Hvem er det som har fått dette til? Og de er det vi kaller for European Roundtable of Industrialists. Nå heter det for plutselig jernteppe. Ja, det er det som er Euro-NO i dag. Men i hvert fall, dette er etter mønster fra USA, Rockefeller. De måtte starte en kamp og lobbyorganisasjon i USA etter at USA gikk på trynet i Vietnam, og USA-imperialismen var i en bølgedal, og de hadde Jimmy Carter. De måtte ha en Ronald Reagan for at USA-imperialismen skulle bygge seg opp igjen. Og det mønstret, den profilen, lagde de på European Roundtable of Industrialists med 27 konsernledere, med Gyllenhammar som første leder, Volvo. Alle de med grått hår, husker jo han, dere andre, det blir litt sånn name-dropping dette her.
Det var først Hydro og senere Statoil som da fikk lov til å være med det gode selskapet. Så der la de grunnlaget for det indre markedet som skulle basere seg på de fire friheter og den femte friheten, det vil si altså Romatraktatens grunnlag. Det var aldri snakk om at EFTA skulle inn på noen andre premisser. Dette var en del av det indre markedet. De bomma på et halvt år. Det skulle være firefelts motorvei fra Göteborg, ikke fra Oslo, men fra Göteborg til Gibraltar, og det var teleområdet, var det første området som de skulle gå løs på. Og det ble gjort. Så de hadde hands on, for å si det mildt, halvt år bomma de på det indre markedet. Det pleier jeg å ta fram når det er diskusjoner. Hvem er det? Er dette arbeiderbevegelsen som da gjerne vil ha samarbeid over landegrensen med overnasjonalitet med sosialdemokratisk politikk? Nei, dette er de store konsernene. Tenk den situasjonen for Philips det var på begynnelsen av 80-tallet. Tenk hvordan det var med Grundig. Tenk hvordan det var med AEG. Tenk hvordan det var med Siemens. Tenk hva med alle disse selskapene. De var i ferd med British Leyland var jo borte. De var jo nødt. De var i ferd med å bli mygger i forhold til japanske, i hovedsak, og amerikanske storkapital og storkonsernene. De var nødt til å ha et indre fritt marked hvor du da bare raserte grensene. Neste. Ja. Milton Friedman, ja. Dette er litt... Du må bare klikke deg nedover. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke har endret på dette her. Bare klikk. Vi, og nå er det nok, tenker jeg. Ja. Dette her er jo litt forenkling av de tykke bøkene som Milton Friedman har skrevet, og han fikk minnepris i 1976, men det er et lite kort utdrag. Men det er nok. Dette her er Romatraktaten, eller i dag Lisboa-traktatens grunnlov, hvor det følger Milton Friedman. Det er også å ta med seg diskusjonen med de som mener at dette her er mye fornuftig. Det er ikke noe Keynes i dette her. Det burde stått fire A-er bak lav inflasjon, altså det lave inflasjonsmålet. Det er stram økonomisk politikk, det kjenner det igjen fra kommuner og stat. Det skal være stramme budsjetter, skjære ned, og kombinert med skattelette. Det er dynamikken, og så er det selvsagt at dette skal rydde plass for privatisering, nedbygging av velferd, bruk av new public management. Selvsagt så dette forutsetter at man må ta knekken på fagbevegelsen, ikke bare svekket, men helst knust fagbevegelse, og så er det selvsagt en uavhengig sentralbank, helt uavhengig av politisk styring. Dette er Milton Friedman, kort, men dette her er, hva skal vi si, EU-traktaten også i kort form. På, ikke 1, 2, 3 en gang, du sier på 1. Dette er dette som de skulle skape vekst, og det er ingen tvil om med den empirien vi har de 20 eller 30 siste årene. Dette har jo gått på om det trynet. Bortsett fra at de rike har blitt forferdelig mye rikere, og de fattigere forferdelig mye fattigere, men dette er faktisk malen for å drive dette fram. Så det er Chile under Pinochet, det var Chicago Boys med Bichi, som ble dratt ifra Chicago Boys, som hadde gått skolen til Friedman, og det var mye lettere Chile siden du hadde diktatur og overgrep og hva det måtte være. Og det er jo sammen med Brasil. Altså det er han som har tatt Brasil, det er jo mye av det Chicago Boys, akkurat den samme. Dette her er, hva skal vi si, malen som blir kjørt. Dette er grunnlaget. Neste. Ja. Uavhengig sentralbank. Siden vi hadde Torstein Moland i går, så var han som målbærte nemlig begrepet fra Friedman, nemlig likevekstledigheten. Du måtte ha en form for arbeidsledighet for at ikke det skulle bli press på og inflasjon og så videre. Dette her er da bruke arbeidsledighet som økonomisk virkemiddel. Så dette her er, jeg bare husker valgkampen jeg, faktisk, fra 1983. Da var hovedsaken arbeidsledighet, for da var det, hold dere fast, det var 30 000 ledige. Det var eksplosivt. Tenk deg folk som måtte gå til trygdekontoret og få sin ledighetstrygd, hvor skammelig dette var. 30 000 ledige, det var hovedparol i Oslo 1985. 50 000 ledige, Willoch må gå. Jeg bare nevner dette her. Dette var totalt uakseptabelt. Så dette her er den glidende overgang. Jeg har alltid en disputt, hvis Harald Berntsen har vært her. Bøyen er helt feil. Arbeiderpartiet, det startet med Bjartmar Gjerdes brev den 17. februar i 1978. Det er helt feil du sier i begynnelsen av 80-tallet. Det er helt feil, Bøyen. For det var et brev som startet mye før. Men poenget her er at den glidende overgang i Norge, og jeg er så dritlei å høre... Nei, det er feil å si.
Det er feil å si, men det var liksom Finn Gustavsen som sa i 1972 vi vant folkeavstemning og tapte hver bidige dag etterpå. Helt feil. Det la et helt annet rom for å drive Keynes sosialdemokratisk parti, ok, det er svikere Arbeiderpartiet, sånn og sånn, men du fikk sykelønnsordninger, du fikk, altså bøndene fikk helt andre vilkår, da fikk dyra lov til å beite, det var ikke kraftfôr som vi importert, det var et helt annet rom for politikken før du fikk da 80-tallet, og så videre. Uff, nå blir for mange digresjoner her. Neste. Ja, dette her, han elsker jeg. Det er noen som gjør narr av meg når jeg viser den for ham, for det er noen som har sett den før. Det er Sir Leon Britton. Han har blått og blod i årene. Han var finansminister under Maggie Thatcher. Han ble da selvsagt EUs konkurransekommissær. Så jeg pleier å vise frem også den i tråd med hva prosjektet handler om. Og dette her er da jakten på prioriteringer og knallhart EF. Det var samtidig som Gro Harlem Brundtland hadde tale på kommunforbundets landsmøte. Nei, post, tele og jernbane. Nei, det skal fortsatt være offentlig statlig. Nei, det skal være kryssubsidiering. Nei, ta det med ro, det skal være sånn og sånn, det skal være sånn og sånn. Det var Gro i 1991, og hvem fikk rett? Her sier da Sir Leon. Det er beskyttet industri, regulerte sektorer, nasjonale monopoler, e-filter livs, alt fra offentlig vannforsyning, elektrisitet, gass, offentlig transport, postvesenbank, fortolkning i audiovisuell sektor, det vil si TV2 og TV3 og så videre, reklamefinansiert. Kampen mot regulerte markedet har allerede startet. Ja, energisektoren er et godt eksempel. Vi leser Acer, men vi ser dette tar tid. EU jobber ikke så veldig fort fordi at det er motkrefter. Neste. Det er da sosial dumping, han kaller det for en komparativ fordel. Hvis du er et fattig land, så har du én konkurransefordel, det er billig arbeidskraft. Dette er en del strategien for å få fart på det indre markeds fri flyt av arbeidskraft og tjenester. Fordi under kapitalismen, kamerater, er arbeidskraften en vare. Det er konkurranse om varen og prisen på varen og arbeidskraft. Dette er viktig når vi da skal diskutere videre. Hvor jeg skal kanskje være litt kontroversiell. Neste. Dette er når jeg fant dette her ble jeg lykkelig. Det er en trend som en gammel frimerkesamler. Når jeg fant dette fra 7. januar 1993, og det var faktisk NHO sin konferanse med Percy Barnevik, som da ledet etikkrådet i EU, EF den gangen, og han fikk jo da, stakkars, bare 1,4 milliarder i pensjon. Det ble det voldsomt skrik. Han er svenske, ledet ABB, og han måtte ned til stakkars bare 700 millioner. Så det var forferdelig for han, for familien, våre tanker går til dem. Men i hvert fall, han sa noe riktig, det av og til sånne kapitalister er jævlig gode, ass. Det er EFs indre markedet, som omfatter alle EF-EFTA-land. Unntatsveis. Vi bidrar til kraftig omveltning for europeisk industri, positiv forandring, det er 2/3 av selskapene vil tape, 1/3 vil vinne, så dessverre er ikke 2015, jeg holdt jo en del innledninger da også i 2015, at prognose på 20-25% arbeidsløs i 2015, det fikk vi i Sør-Europa. 20-25% arbeidsledighet. Han synes dette var problemer, det var A og B-lag og vil skape sosial dynamitt i Europa, mener han, vi tåler ikke mer enn 8% arbeidsledighet, sier Percy Barnevik. Ja. Så er det på slutten her, det er noen som da fikk for noen føtter til å gå, det står her, det kan være en løsning at man kan dele på arbeidet når det gjelder arbeidstiden. Men det kommer jeg tilbake til, hvordan virkeligheten ser ut. Ok, neste. Det var Percy. Ja, dette her er bare en som er viktig. Det er det berømmelige brevet som jeg har i en annen, jeg gadd ikke å finne det frem nå, men det er Gro som sa i 1988, det gikk fra keiserinnen, at absolutt alle lover og regler skulle relateres til EFs regler, det var 1988. Alt skulle ses i henhold til det. Det er jævla fristende at jeg begynner å snakke om EQI, og muren fall, og så videre, og så videre. Ja, det er to bisetninger. Norge knyttet seg ensidig til EQI. Og det var da var renta fra 16-17-18%, det husker vi hvordan renta var. Det er noe med, selv innenfor kapitalismens rammer, hvor det er ganske irrasjonelle ting, altså. I stedet for å ha valutakurv, hvor det kunne spilt på flere.
Da det var krise, da takket være Soros spekulerte på engelske pund, så knakk jo hele valutasystemet i 1993. Og da måtte også Norge la finne den der gamle køryen, ikke bare en ensidig EU. For Tyskland hadde jo enormt med bygging, så det at det ble solgt bankobligasjoner en masse som gjorde at renta føyk i været. Det var en tyske finanskapital. Og dermed, når det, dette knakk, så ramlet renta i Norge fra 16-18% ned til 7%. Det la grunnlag for vekst. Så når vi Stoltenberg hadde vært her og sagt at vi hadde solidaritetsalternativet, moderate oppgjør og kleppe en og så videre fra den perioden der, som la grunnlag for veksten, så er det feil. Han tar feil. Sosialøkonomen tar feil. Det var renta som ramlet. Klart alle kapitalistene satte jo penger i banken. Folk satte jo penger i banken. Min egen arbeidsplass ble halvert. Det var et stopp på byggingen. Så enkelt, så vanskelig. Neste. Så måtte jeg si noe om det. Det var kanskje dumt. Når tida går. Ja, litt kort. Maastricht. Ene sagt 1987 la grunnlag for det indre markedet, hvor du fikk fra enstemmighet og veto innad EU til å være kvalifisert flertall og flertallsvedtak. Og du fikk indre markedet. Konvergenskravene streik i Frankrike 1995. Ida Helle har skrevet en god del om det. Da var det med en gang at du skulle skjære ned på offentlige utgifter, jamfør konvergenskravene, og du fikk streik på grunn av at de skulle ta rotta på pensjonen i Frankrike, det offentlige pensjonen. Mynt, EQ, euro, ja. Det var mange av oss som trodde at det aldri kom til å skje. Vi tok feil. Euro kom, så det suste. Neste. Jeg bare nevner hva som var ja-argumentet til FAFO på LO-kongressen i 1994. Det må jeg bare nevne, altså. Dølvik ble dritsur når jeg nevnte det. Du sa, punkt 1, euroen skal bli en solidaritetsvaluta. Det betyr at euroen kan fungere også bra for arbeiderbevegelsen og en offentlig styring. Dermed så vil Tyskland miste makt. Det var det viktigste argumentet, ja-argumentet. Det andre ja-argumentet, så har Jagland i høyeste grad av sivilisasjon og så videre, som var i 94, det var argument 2 fra Dølvik og FAFO, eller som Magnus Marsdal kaller dem for JAFO. Det var at det er flott med en felles sentralbank, dermed så vil EU og sentralbanken stagge finanskapitalen. Det var det to viktigste inn i LO-kongressen for at det var viktig med medlemskap. Jeg bare nevner det. Uff, så måtte jeg si det. Dette her er alle de endringene som har vært. Differensiert arbeidsgiveravgift fra 5,4% til 14,1%. I Mo så måtte de gå fra 5 opp til 14, og det var en bedrift som måtte legges ned i 2002 sammen med dyre strømpriser. Ja. Dette her er ja, 4800 direktiver i kanskje 94, tror jeg, til 12, vær så 12.000 i dag. Ja. Her har du alle disse her sakene hvor det har vært endringer. Vinmonopolet. KrF stemte og stolte på Agroia. Kåre, hva heter han? Kåre Jønnes, ja. Jeg stolte på Agroia når det gjaldt alkoholpolitikken. Altså, blekket var ikke tørt engang før de måtte forandre hele norsk alkoholpolitikk. Arcus måtte skilles ut. Rusbrus i butikkene. Eksporten er kanskje fornuftig da, at den kom på polet i stedet for at du tok en eksporten klokka 6 om morgenen i butikkene, men ja, ja, men det var i hvert fall EU som bestemte, ikke Norge. Men det var norsk alkoholpolitikk på vesentlig grad. I dag så er det Arcus eid av et svensk fond. Jeg var stolt, jeg hadde liksom gammeldansk vinmonopolet, men det er svenskene et sånt der spekulasjonsfond. Før så var det jo landbrukssamvirke og Orkla inne på eiersiden, men de er solgt ut. Neste! Ja, Leif, kom igjen. Bare bla, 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 bla. Ja. Og en opp. Ja, det er rørstommen der faktisk. Det har svingt innenfor EU med om man skal ha hjemlandets vilkår, eller om du skal ha vertslandets vilkår, og det var faktisk Frankrike fikk støtte i en EU-dom at det skulle gjelde franske vilkår i Frankrike. Men så var det et tremånedersdirektiv som var veldig aktuelt i kampen mot EØS, og senere EU-medlemskap for så vidt, fra 1990 til 1996. Det var tremånedersdirektivet. Det vil si vi jobbet 2 måneder og 29 dager på en plattform. Så skulle du gå på portugisiske, spanske vilkår, dermed så kunne de rullere. Men det, i stedet kom dette berømmelige
stasjoneringsdirektivet i 1996, eller var det 95, men det gjaldt i hvert fall fra 1996, og det er utstasjoneringsdirektivet, eller utsendingsdirektivet, hvor når du er et utenlands firma, flytter til et annet land, så skal du gå på de vilkårene som er på vertslandet. Og det her har vært bølget hele tiden, både ikke minst på tjenestedirektivet, om det er hjemlandets, altså opprinnelseslandets lønns- og arbeidsvilkår, eller om det er vertslandet. Sånn svinger innenfor EU, og så er det de land med, hvor det har vært mer eller mindre fagbevegelse, som selvsagt har stått på den ene, mens Østeuropa konsekvent står på at det skal være den frieste flyten. Det, ja, ta neste. Ja, det ble 24 stemmer mot, og forutsetningen til LO til å si ja til EØS den 16. juni 1992, det var at det skulle være null toleranse i forhold til sosial dumping, at man skulle få boykott og aksjonsrett, og det skulle ikke være snakk om noe sosial dumping i det hele tatt. Det var hele forutsetningen. Der igjen, dette er med kravene, dere. Altså, hvis det er det, så krever vi. Og, så det ligger alltid klare vilkår for kravene, men de forsvinner, akkurat som jeg sier. Så det er, liksom, det er en god, hva skal jeg si, erfaring vi har med makta, for å si sånn. Dette her, da hadde vi faktisk over 1000 underskrifter fra, eller 1500 underskrifter fra tillitsvalgte som ble overlevert til Yngve Haagensen den morgenen. Så vi fikk jo dagsrevy og lagde jo, ja, igjen da, fanemarkeringer og prøvde så godt vi kunne da, nok en gang. Neste. Dette her er kontrollavtalen. Dette her er reguleringsgrunnlaget i, frem til 1994. Stortinget har uttrykt ønske om organisasjonen i arbeidslivet føre kontroll og forutsetninger oppfylt, der man skulle først se om det var norsk kvalifisert arbeidskraft på aktuelle tidspunktet, tilstrekkelig omfang, næring og bosetning i visse deler, uønskede skadevirkninger. Det var LO som krevde dette her med, i forbindelse med innvandringsstoppen i 1975, og dette er kontrollavtalen av 1976, neste bilde. Så er det da, etter Stortingets vedtak, for fagforeningen på stedet oppgave å kontrollere. Det vil si at du hadde full innsynsrett og kontroll. Ingen kunne si nei til dette her. Hvis du brøt lover og regler, så ble du kastet ut. Du mistet oppdrag. Bisetning i Norge i dag. Ingen risiko å drive sosial dumping. Absolutt ingen. Det koster ikke en skitt. Det kommer jeg tilbake til. Her, hvis de ikke hadde tariffavtale, skulle du betale 90% tariffavgift. Kollektiv avtale. Og den gangen med inn- og utleiesituasjonen, så hadde gjerne metall, hadde da satt i et arbeidsleieutvalg som la grunnlag for fylkesarbeidskontorene om du skulle få lov til å leie ut arbeidskraft. Du skulle ha minst 50% egen produksjon, og du skulle bevise, det var arbeidsgiverne hadde bevisførselen, om du betalte skatt, moms, og ikke noe var svart, og sånn at man skulle forhindre AS svindel og sveis. Noen synes dette er alldeles forferdelig, men jeg mener dette her var noe helt annet. Jern og metall var satt der og godkjent eller ikke godkjent bedriftene. Med EØS som den totale saltomortale rent juridisk. Det vil si, du må være medlem eller gå til en advokat, du er medlem og du brytes loven, da er det den enkelte i bemanningsselskapet eller som må kjøre saken. Som en forutsetning. Det er det juridiske. Det er individualiseringen, vi kaller amerikanisering eller hva du måtte kalle. Ok, neste. Ja, lov om mannmøring, bare bla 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 bla. Det er det som erstatter en opp. Det var det som erstattet kontrollavtalen, og da sa Yngve, faen ta dere, mener at norske kapitalister er så jævlig mye bedre enn utlandske? Og da sa vi for, nei, det var jo drittsikker. Ja, ok, da må det gjelde ikke-diskriminering som ligger selvsagt i alt i EU-retten. Ikke-diskriminering. Det vil si at du kan ikke diskriminere arbeidskraft som kommer utenifra. Det kan du ikke gjøre med EØS. Så dette lå helt, var så vidt dette skulle løse alt. Så var det så vidt blekket var tørt, så sa LOs juridiske alle formene, vi kan jo ikke allmenngjøre tariffavtalen, det er ikke noe visst å være medlemmer da. Ja. Det var så vidt, blekket var ikke tørt engang. Så var det det i 2002, når det var 70-90% polsk arbeidskraft på Mongstad-Kårstø, som la grunnlag for at de skulle allmenngjøres. For de lå på 50-60 kroner timen, og så var det falske kontrakter. Kontraktene var 130 kroner timen, og så var det falske. Og de kjempet for å få feriepengene, og de jublet ikke, de guttene og jentene. Det var også på noe litt over som jobbet på norsk sokkel, akkurat det samme. Hjelp ikke, ingenting. Altså, de jublet ikke, fordi at det var bemanningsselskapene som styrte lønna deres, altså lønnskontoene, så de bare tok fra dem penger. Så de fikk penger, og så dro de hjem, og så fikk penger tatt fra dem. Neste. Vispa-strategien, ja. Det er
Du skal konkurrere med USA og, på den ene siden, og Asia på den andre siden. Så skal du da lage et dynamisk indre marked hvor arbeidskraften er alt for dyr, velferdsstaten for dyr, at kvinnefolk har tjener for mye, Gud forby, eller EU forby, eller andre forby. Dette måtte man ha fleksible lønninger for å være konkurransedyktig overfor. De andre blokkene neste. Ja, kom igjen, bare bla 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 bla, dynamikk. Det er mye av det samme, tjenestemarkedet, fordi at mye er utflagging. Her, siste her, det sa konsernsjefen, noe av det siste han sa før han solgte og vi ble lagt ned. Boy, du måste komma ihåg att lönerna i Västeuropa må halveras, och så kan lönerna i Östeuropa gå lite uppåt. Det var grunnlaget. Så dette er arbeidskraft og tjeneste. Det man skjønner når man diskuterer den frie arbeidsinnvandringen. Også. Det man skjønner at det er hva er motivet, hva er målet med dette her. Neste. Ledigheten, ja. Her er Pedro Solbes, som da er kommissær for den økonomiske politikken. Han sier da, hør dere her, nå kommer det en bombe. Han er sosialdemokrat, han gikk tilbake igjen til, som finansminister i Spania senere, i sosialdemokraten. EU-kommissæren fokuserte dermed på de stive strukturene i Europas velferdsstater som forhindrer at vekstraten i EU kan nærme seg de høye tallene i USA eller Asia. Hører dere hva det sier for noe her? Ja, dere har skylda. Den langsiktige helsetilstanden i EU er avhengig av tøffe reformer, ikke minst i arbeidsmarkedet. Da hadde du Viktor Norman på samme tid i 2003. Så dette her er hvordan du skal få knadd. Dette er like før Østutvidelsen i 2003. Hva dette er det handler om. Altså. Du må inn og skape deg tilbake til den første plansjen. Du må inn for å skape vekst. Du må finne der hvor det er mulig å tjene penger. Så kan staten få lov til å ta bare dritten, det som går med underskudd. Så indrefiléen eller andre filéer og ytterfiléer går til de som har mulighet til å tjene penger. Neste. Ja, tjenestedirektivet var noe av det første, ble kalt for Bolkestein-direktivet, eller Frankenstein-direktivet. Det var, igjen, en tjenesteyter i ett land skal automatisk godkjennes i andre land. Dette var, hva skal vi si, kjernen. Det vil si du må få tjenesteflyten over grensene, og tjenesteflyt, det betyr arbeidskraft. Ikke sant? Tjenesteflyt, arbeidskraft. Det må over grensene. Dette er alt for mye. Altså, i første periode før 2004, håpløst, spanjolene flyttet ikke på seg. Kanskje litt, bittelitt randet. Italienerne flyttet ikke på seg. Grekerne flyttet ikke på seg. Portugiserne flyttet ikke på seg. Det var mikromalt. Sånn kan vi ikke ha det. Vi må få økt dynamikk. Kom igjen! Ja, det ble fra Bolkestein til EU-parlamentet. Det var jo faktisk begynte før inn vi i faglige utvalget nær til EU, ass. Ja. Ja, det står det var 70 000 i demonstrasjonen i 2005 i Brussel. Og igjen, som jeg sa i går, for venstresiden hadde hands on i kampen mot grunnloven. Og den polske rørleggeren var faktisk, uten at det var rasisme, det var ikke Le Pen, hun var helt parkert. Det var TAK, det var venstresiden, det var CCT, det var de som hadde hands on på dette her, hadde linja. Og som førte til nei. Og det var en kjempeoptimisme som vanlig når den kampen var vunnet. Hva gjorde EU? Den satte jo selvsagt ikke grunnloven, den bare pynta på at hymnene ikke skulle spilles og noe sånn der dilledal-greier, ikke sant? Som ikke hadde noe betydning, men så ble det vedtak i parlamentet selvsagt. De kunne ikke legge ut i folkeavstemming. Men polske rørleggeren, det var at Bolkestein hadde sommerhus i Provence. Og så sa han det, se hvor flott, kjøkkenet mitt er pusset opp av polske, de er så flinke, og til en kjempebillig pris. Han var jo superrik, han var ytre høyre fra Nederland. Og så var det, se, badet mitt, nytt bad, og dette viste den fram. Oi, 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 hva gjør franskmennene? Ikke sånn som nordmennene, litt sånn liten faner og flagg, og litt rann vaffelutdeling og alt mulig. De stengte jo selvsagt både strømmen og vannet til Bolkestein. Da ble dette tema i hele, det var en mare for Asia i Frankrike, for unnskyld at jeg bruker det uttrykket, for eliten, altså. Det var en mareritt at det kom opp som et tema. Ok, neste. Ja, jeg kunne sagt noe om endringer. Ja, ja. Ja, det ble fra opprinnelselandet til fri utveksling av tjenesteyter. I kjerna så er det mye av det samme, men det ble oppsummert som en seier. Dette her er TISA innenfor EU, ikke sant?
Men jeg har tatt feil, og da, Dag må nesten si noe om det en eller annen gang, i hvert fall. Det er jo at vi sa jo at tjenestedirektivet var fiskesluse, var ikke den skrallegreia, men samme effekten. Når du først hadde privatisert skoler og barnehager, så var det umulig å komme tilbake igjen til offentlig styring, til rekommunalisering. Det skulle egentlig være umulig, sa vi, i forhold til tjenestedirektivet, men det, sånn har det ikke blitt. Men dette svinger jo innad i EU, og advokater på begge sider i Norge, med både luftambulansen og nå med Aleris, de prøver seg at de profitørene skal da bruke EU-retten som en begrunnelse. Igjen, dette her, for å skjønne noe og kunne noe med EU, så er det alkohol igjen. Altså, det er Cassis de Dijon, for å skjønne at de vil ha det på alle områder. Det var den solbærvinen med 20%. Nei, du tar feil. Det er en sterk vin, etter våre definisjoner var 20%. Så ble den solgt til Tyskland som likør. Og da sa tyskerne, nei, disse likør, ikke 40%. Da sies, nord 20%. Nei. Og dette ble jo tatt inn, og de måtte godta at den var godkjent i Frankrike som likør, og da var den godkjent i hele EU. Og den vant de. Dette er på samme måte på tjenester. Det er jo liksom ikke så morsomt, men det er et popularitets, altså, eksempel, men det er for å forstå hvordan EU, hvordan det fungerer. Et land, nok. Forresten. Neste. Neste. Hvor langt har jeg nå? Jeg begynner å bli nervøs. Ja, ikke så verst. Ja, neste. Dette er Stoltenberg sammen med Prodi den gangen. Jeg tror ikke økt arbeidsinnvandring vil representere noe problem. Det kan tvert imot representere en fordel for Norge. Jeg kan derfor ikke se noe grunnlag for at Norge skal be om spesielle ordninger, sa Stoltenberg. Dette var før landsmøtet i 2003 i Fellesforbundet. De ville ha den frie flyt fra dag 1. Det gjaldt LO-toppen, NHO, Høyre, Arbeiderpartiet, igjen, de ville ha det. Og dette her var en sår diskusjon innad i venstresiden, for da dukket dette motsetningen opp. Unnskyld at jeg driver med litt sånn name-dropping, for noen her med grått hår og fra Oslo, så vet alle, husker jo Billy, den 50. sentralkomiteen. Han var da, mente at dette her var føydalisme, hvis vi la opp til noen restriksjoner, altså det vil si overgangsordninger. Dette er føydalisme, han var for kapitalisme. De hadde en venstre retorikk, både han og Tor Mostu, tidligere faglige ledere i AKP-ML og han fra sentralkomiteen. Så det var en sår og knallhard diskusjon. Harald Berntsen mente det samme som Billy og den gjengen der, mens vi kjørte et løp, og de hadde hetta på landsmøtet med Kjell Bjørndalen, hele greia. Vi ville ha overgangsordninger. Så det var en kamp som sto både i den finske, i den tyske, den østerrikske, om de skulle la alt pang fra 1. mai, hvor alt skulle slippes fritt. Eller om du skulle ha UDI-greiene. Problemet var at norske myndigheter ville jo ha den frie flyt, sånn at politiet henla jo alle sakene som gjaldt sosial dumping, både før 2004 og etter 2004. De ville jo ha det. Det er sånn de vil ha det. Så dette her har jo vært en såre diskusjon som også er kontroversielt innen det SV, kontroversielt innenfor Rødt, innenfor fagbevegelsen, for ikke å snakke om Arbeiderpartiet, og så videre. Neste. Ja, da 9 kroner i timen, den pleier å vise til det polske og til det baltiske når de sier det. Nei, det er noe bra, jeg har ikke noe problem. Da sier jeg det. Her, kamerat, 9 kroner i timen var det i 2005. For nå er det mange som bare har vært der et halvt år, ett år, to år, tre år. Veldig få som har vært der mer enn 10 år. Som opplevde streiken i 2010, hvor de norske streiket i solidaritet med selvsagt sosial dumping, og solidaritet handler om egeninteresse, men også interesse for de andre. Så da gikk jo lønnen opp fra 132 til 149 kroner timen. Det sier jeg også til dem. I Norge så er det ikke som i Tyskland. I Tyskland så trekker på det slips og skjort og fin dress, og så er det 8,88 €. Eller i Storbritannia, eller i USA, så er det parlamentene som bestemmer det. Ikke her har du streikerett og mulighet. Så derfor har jeg vært tilhenger av allmenngjøring, for å si det sånn. For du har, sosial dumping er ulovlig i det øyeblikket du allmenngjør en tariffavtale. Det er ulovlig. Før det så er det, så jeg synes det er rart at transport har kommet så sent, jeg synes det er rart at hoteller og restauranter har kommet så sent, bedre sent enn aldri, men det er ulovlig med sosial dumping når det allmenngjør deler av tariffavtalen. Det er mye som kan bli sagt om det, fordi at det er mindre og mindre som blir allmenngjort, og det blir dårligere og dårligere allmenngjøring, men det, ja, jeg kan ikke ta det enda. Har ikke tid. Neste. Dette var
noe som også ble sitert fra talerstolen, hvor veldig fin utklipp der, Boje, veldig bra, 2004, rett før, der sier Margot Wallström, som er ansvarlig for sosialpolitikken, rapporten styrker EU-kommisjons syn at frykten for enorm bølge av folkevandring fra det nye medlemslandet etter 1. mai er ubegrunnet. De snakket om kanskje 1% av yrkesaktive. Stoltenberg sa på talerstolen i 2003, ja, kom det noen portugiser da? Nei. Spanjoler? Ja, det er noen polske nå, men det kan jeg at de har lyst til å reise hjem. Så det var ikke snakk om omtrent noen ting. Dette er da, og jeg har lest FAFO ellers, det er ikke meget de tenker seg, og de ser, de bruker jo da selvsagt det begrepet jeg elsker å bruke, det vil være en del utfordringer. Forbindelse med dette her, en del utfordringer. Neste, ja, det er de fire dommene, rettstilstanden, totalt snudd, vår venn nå, hans Petter Graver, skriver en kronikk da etter disse dommene. Er ikke på tide å si tvers gjennom lov til seier? Fagbevegelsens makt og velferdsstat har vært gjennom ulovlige kamper om voldsomme opprør. Med denne rettstilstanden kan det ikke leves med. Nå er dette snudd opp ned, sier den anstendige professor i EU-rett, Hans Petter Graver. Han sier, avslutter, er ikke på tide å reise parolen tvers gjennom lov til seier? Det er enkelt for han å si, da, som er på universitetet og så videre. Det er ikke så enkelt, men ja. Men det bare viser at rettstilstanden mellom disse ære dommene var en katastrofe, og du rammer der hvor det faktisk er litt maktinflytelse i fagbevegelsen. Neste! Ja, det er NUF-selskapene som er, det er slik EU vil ha det. Det er NUF, det er på vei tilbake igjen, og da må vi takke Trond Giske, som ga et handslag til gründerne. For gründerne er viktig, dere. Og da, dette her var det var så mye NUF-selskapet vi hadde med å gjøre. Du betalte 10 kroner i Storbritannia, og så kunne du opprette et NUF-selskap her, så slapp du revisjonsplikt på over 5 millioner. Under 5 millioner. Det slapp du. Nei, ikke enkeltmannsforetak. Nei. NUF-selskap er et eget aksjeselskap, hvor du går til Storbritannia eller Seychellene. Og Kristin Halvorsen fikk rydda opp i seg sjelene, for det var utenfor EU, men Storbritannia kunne ikke gjøre noe med. 10 kroner for å starte business. Vi hadde jo en adresse, en postkasse, som Odd Magnar og jeg så på. Det var 38 selskaper for samme postkasseselskapet i London. Så dette er, NUF-selskap er et AS, ikke enkeltmannsforetak. Så du må gå gjennom utlandet. Jeg holdt på med Tommy Scherf, som hadde sånn NUF-greiene. Jeg hadde en egen historie, jeg kan ikke ta den, dessverre. Men i hvert fall, det Trond Giske gjorde var at du satte ned aksjekapitalen fra 100 000 til 30 000, og at de fortsatt får lov til å ikke ha revisjonsplikt inntil 5 millioner. Skatt Øst, alle sier dette er krim. Dette her er en oase for de som vil drive med kriminalitet. Takk, Trond Giske. Takk skal du ha. Gründeren er viktig. Kom igjen, neste. Dette er multikriminelle, ja. Neste. Jan Egil Kristian er forresten jævla morsom. Dette her kan jeg ikke ta, men Coop-saken det handler om at GSE, fransk storkonsern, lå på 300-400 millioner under Veidekke, Skanska, NCC. Og tilfeldigvis så var det da en kamerat rørlegger som de hadde et lite oppdrag, og han var chilener og ble kjent med de spanske rørleggerne, og de hadde 45 kroner timen. Og klatret 27 meter til værs, og vi fikk organisert dem, og Coop måtte blada opp med 3 millioner. Jeg skal love deg, jeg vet ikke om dere kjenner til superadvokaten som tok livet av Geirli Valla. Takk skal du ha! Jeg må ha sånne suflører, ja. Gudrun, hvem var det? Ja, Jan Fogner, ja. Han hadde det som motpart, og tre andre, det var fire advokater på andre siden. Coop brukte 20 millioner minst for at de gutta ikke skulle bare ha ufaglært minstlønn og knipe på absolutt alt. Ja, fy faen, det er mye kranglet. Klassehatet ble økt, som vanlig. Det var konstatering at det er klasser i Norge, arroganse, og vi fikk tatt rotta på han. Telefansen møtte han i en sånn forsamling, så spurte han, Jan Fogner, du hadde litt problemer med fagbevegelsen, jeg hørte, og Bård Julemann og sånn. Så, Jan, ja, det var en utfordring. Så det er deilig å ta klassefienden noen ganger. Det er det. Men dette her er fri flyt av tjenestekamerater. Dette er ikke fri flyt av arbeidskraft.
hvor de kommer som tjenesteyter. Det 500 folk. Jeg var veldig grei med LOIT, som viste at slovenerne hadde 80 kroner, polske 120, irrene hadde 160. Jeg ble kastet ut fra den byggeplassen noen ganger, for å si det mildt. Men samme av det. Men det gjorde at elektro igjen kunne bli allmenngjort, for de mistet allmenngjøringen i 2008. Neste! Ja, disse gutta, du ser jo at det er et... han hang i en arm på 27 meter. Det var et under at han ikke gikk klaskrett i betongen. Han er fra Peru, han er fra Ecuador, han er Bulgaria, og han er fra Sierra Leone, han og den andre, der de fikk 160 000. De skulle hjem og... De gutta sa at der skal vi hjem og kjøpe halve landet, men de var... Det var liksom et viktig erfaring å møte norsk fagbevegelse, som var litt grann, de sa at Spania, korrupt, alt er ødelagt. Kom igjen, neste. Neste. Ja. Dette er det Kripos har gjentatt mange ganger. At det er krim, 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 mafia, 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 krim, krim, krim. Neste. Til og med arbeidsgiveren. Så det er uenigheter i NHO. Så BNL er jo bedre, og rørentreprenørene er bedre. Selv om det er klassefiende og alt det greiene der, men det er store forskjeller her med NHO Service som forsvarer bemanningsbransjen fra A til Å. Neste. Dette er den krimrapporten som jeg pleier å sitere fra. Og jeg prøver for landsmøtet. Jonas Bals liker aldri det sitatet der. Neste. Rapporten, det er Kripen som har skrevet det, pluss støtte fra alle disse statlige her. Fri flyt av arbeidskraft er i utgangspunktet en ønsket utvikling innenfor EU-EØS, men økt arbeidsinnvandring fører også til arbeidsmarkedskriminalitet på grunn av den store tilgangen av billig utenlandsk arbeidskraft. Dette gir større spillerom for kriminelle aktører på en måte som truer å undergrave det sentrale lønns- og arbeidsbetingelser i deler av norsk arbeidsliv som fører til omfattende svart arbeid og annen økonomisk kriminalitet. Pang! Dette er jo et god plattform for å være mot EØS-avtalen. Neste! Ja, er, han er kul, han Jan Egil Kristiansen. Han er alliert. Neste. Han også. Økokrim. De er jo det. De er jo bekymret. Neste. Ja. Hvis, det var diskusjonen før 2003. Det er diskusjonen nå også. Hvis du har som utgangspunktet at arbeiderklassen skal være godt organisert, og vi kjenner til historien, i anleggsbransjen, i byggebransjen, i jernmetallet, hvilken bransje som måtte være, kampen for de som har etablert en tariffavtale hvor det blir sendt inn arbeidskraft som er uorganisert. Ikke bare streiker og streikebryter, men også uorganisert. Dette er bakgrunnen. Hvis du surrer med dette her, så havner du på det som står i en, som er dissens i SVs politikk, og som sikkert er dissens i Rødt og det. Nei, det er en fri arbeiders rett å ta arbeid hvor du måtte ønske. Det er ønskesituasjon for Interrail-generasjonen som er her. At mange hoppet og begynte å jobbe seg oppover Europa. Veldig spennende, veldig ordentlig. Men når det er så massivt organisert at den organiserte arbeiderklassen blir føkt, så må man tenke seg om. Hva er det viktigste? Jeg mener konsekvensen av det. Ok, så har du et prinsipp da. Men da må du neste gang si, ja, ja, da selger vi det organiserte arbeidslivet. Da selger vi det. Vi får prøve å gjøre så godt vi kan, men ok. Det prinsippet er mye viktigere enn prinsippet om å beskytte tariffavtalen og den organiserte arbeiderklassen. Det er valg. Årsak, virkning. Neste. Ja, jeg bare sier litt annet her. Ja. Benelux har jo hatt den frie utveksling, fordi at de har omtrent hatt lik lønn omtrent mellom Benelux. Og det samme med Norden. Det har funket med visse gnistninger, men det er jo så viktig eller så stort. Men det er når du har omtrent det samme nivå. Ja, neste. Brochmann. Det er interessant, altså. Brochmann sier 18 ganger, men hun kan ikke la være. Dette her er kun, vi skal kun snakke om flyktning- og asylpolitikk, ikke arbeidsinnvandring. Når Gharahkhani sier vi skal ha en helhetlig innvandringspolitikk, så nevner han ikke arbeidsinnvandring med ett eneste ord. Aldri. Det er kun flyktninger, og de skal pinadø stå til ansvar, altså. Og de skal være norske. Har han noen gang sagt at du skal komme som en premiss inn i Norge som arbeidsinnvandrer, så skal du pinadø melde deg inn i en fagforening? Har han sagt det noen gang? Aldri. Det mener jeg. Det skal du. Du skal, han som sier, gjør din plikt og krev din rett. Ja. Krev din rett og plikt. Og plikta er at du melder deg inn. Også for norske. Er du gæren? Det her er, hun skriver da, som er interessant, som jeg bruker i diskusjonen. Hun skriver at det er et markedsstyrt regime.
Dette som marxister som man erkjenner arbeidskraftas verdi er et konkurranselement under kapitalismen, så er det faktisk en vare. Så er det spørsmålet den varen, hva du skal tilby. Jeg har lest Vredens Ruer opp igjen. Når det er den massive inne i Kalifornien, det er 10 stykker som får jobb, så står det 400 utenfor. Og de som sulter verst, de kryper til korset og erkjenner og tar det laveste. Så vi er tilbake igjen. All sysselsetting er jo tatt på arbeidsinnvandring, ikke sant? Eller mer til. Lønnsdempende effekt, negative lønnseffekter, skriver hun, og også, kan vi si, SSB, helt klare der hvor det er masse arbeidsimport, kraftimport, så er det produktiviteten går drastisk ned. Neste. Dette her er et perspektiv, kamerater, som er viktig. Når du skal tenke på dette, tenk, da vil jeg si helhet. Se på hvordan det er. Hun sa det kom kanskje til å bli 1% som kom til å dra. 100 000, kanskje 200 000. Det er 22, 24, 26 millioner som da drar, er vekk, er borte. Og mange av dem er pendlere. Er dette bra at storesøster på 11 år skal ta seg av familien, mens mor og far er i nabolandet og jobber med både mor og far? Er det bra? Eller kanskje bestemor? Som du rettet meg en gang, jeg sa et eller annet noe sånt, og sa, det var nok bestemor som må ta vare på de kvinnene. Helt riktig korrekt. Men poenget her, med hele kjønnsmønstret i disse landene, er jo klart at dette her har en forferdelig dramatisk effekt. Og dette her, Tyskland sier det, massiv import. Ukraina har 9,5 million færre innbyggere i dag enn de hadde i 1993. Og så er det krig og litt sånn på øst, men der er jo russere. Men poenget er at de er dratt. Ukrainere har skaffet seg falsk ID. Han somalieren, som ikke husker navnet, jeg prøvde å finne for å vise bildet og anskueliggjøre det. Ja, ikke sant? Han jobbet hvor mange år i Norge? 11, 12, 13 år. Han var 14 år gammel og han bublet i vei på et eller annet liten aksang som kanskje betyr at han kom fra Diabot. Han er løyt. Oi, han er løyt. Jeg spør... Ok, Munsti, sorry, bare rumenere. Spør jeg, hvor er du kommet fra? Er det Bukaresti eller sånn? Og så, nei, og så sier de, egentlig er jeg fra Moldova. Så må jeg se på Wikipedia, det er 62% moldovere. Nei, rumenere i Moldova. Så kommer jeg inn da? Nei, det var ikke noe vanskelig, bare dra til Bukaresti, så fikk du et falsk pass. Nei, eller fikk du EU-ID, og så er du i gang. Jeg snakket med to her rett før jul, to tyrkere. Man har blitt rumenere, og så greide det. Nei, det er bare å vente det. Du søker i Bukaresti om å bli rumensk statsborger, og så blir du det. Du må bare vente i 16 måneder. Du har tilgang til det indre markedet. Altså, det er så lukrativt i forhold til de hjemlandene. Det er ikke noe moralisme, men dette er faktisk materialisme. Så du tenker, hvis du tenker en organisert del av arbeiderklassen, ok? Du må melde deg inn, du må melde deg inn. Ja, hvorfor skal jeg det? For det samme likevel. Den har jeg hørt av en del nordmenn og svensker, og kaster seg mikke, sier svenskene, og det var masse sånne diskusjoner, du må med, og sånn og sånn. Det tar tid med nordmenn, og det tar tid med svensker. Men du lever i et land med høyt kostnadsnivå. Polske som slår seg ned i Norge, og prøver så godt de kan å snakke norsk, vi har laget kurs, vi har norsk kurs, og vi har laget rødleggekurs. Disse er jo motiverte, selvsagt. Når jeg kommer inn på byggeplass, her kommer jeg inn. Ok, her sitter esterne der, så sitter alle de polske her, og så sitter litøveren der, så sitter tre sure der. Ja, guttungen skal faen ikke bli noe bygningsarbeider, nei. Se på dette da, ikke sant? Sånn er det. Det er sånn, dette er sosiologi. Så spør jeg hvor mange av dere er pendlere, hvor mange bor i Norge? Og så er det han der, han bor i Norge. Ok, dere? Nei. Dere, det er pendlere. Det er klart det. Hvis du skal bygge opp en arbeiderklasse, så tenker du på kostnadsnivå hvor du er. Du er motivert til å melde deg inn, i hvert fall objektivt sett, du tilhører arbeiderklassen. De andre også tilhører arbeiderklassen. Men de tjener, de har den samme, de betaler for tre rom og kjøkken i Baltikum, i Romania, Bulgaria, som jeg og min eksfru betalte på Grünerløkka i 1980. Du betaler 120 000 for en jævlig bra leilighet. Polen må opp i 400-500 000. Og jeg tjente 36 kroner og 50 øre som nyutdannet har vært i makken i 1980. De får 191 kroner. De ber ikke om overtid. De sier, ja, vi kunne godt tenkt oss å melde oss inn hvis vi hadde vært i Norge. Men vi vil jobbe 70 timer, vi vil jobbe 80 timer. Vi vil ikke sitte på brakka her og pille seg i nesa. Sant? Det vil vi ikke gjøre.
Så dette er diskusjon, dette er jo objektivt, det er materialisme. Det er at du kan aldri gå i spissen for at du har et totalt annet kostnadsnivå i det hjemlandet du har i, enn du har i hjemlandet. Og objektiv interesse. Hvorfor skal du krangle med sjefen da? Melder deg inn? Nei, blir du sparket, mister jobben, får ikke oppdrag. Jeg har opplevd det mange ganger. Rørleggere som har sittet i Polen 6, 7, 8 måneder, ikke vært på NAV, ingenting. Og jeg har vært så langt unna, endelig så får jeg dem til å gå med på lønnskrav. Og så er jeg på vei ut porten. Nei. Ikke gjør det. Mister oppdrag. Ja. Neste, altså se på utsiktene her, se på neste tall, dette er fra Aftenposten. Se på dette her. Dette er utsiktene i årene fremover, det er fra 2015. Det er hele Østeuropa her, så er det Norge her på 25% økning av innvandring. Men SSB, ingen har nøyaktig tall på hvor mange pendlere og hvem som jobber, fordi at de fleste parten, det er ikke utstasjonering i Norge, nesten i det hele tatt, var bare på Coop og noen ganger, altså noen steder til. De fleste, de betaler skatt i Norge og blir registrert. De bor jo boliger rundt omkring. Egentlig så trengte du 50 000 nye arbeidsinnvandrere for leiligheter og hus til de som allerede jobber her som pendler. Sted å bo. Men sånt nå er jo sårt vi som er antirasister, selvsagt. For det er jo selvsagt ikke dem vi skal ramme, det er jo arbeidsgiveren og hele skitene, sier jeg 650 ganger. Selv om vi har fått stempelet, ah, du er mot polakene, ja. Hva med arbeidsgiver? Vi sier det 650 000 ganger. De går jo fri hele tiden. Det er ingen risiko. Det er den verste arbeidslivet. Det er over 90% sjanse for ikke å bli tatt. Hvorfor skal du drive med, sier de overleite purkene vi snakker med, hvorfor skal du holde på med dop og sprit og heroin? Du kan begynne i byggebransjen. Ikke betale skatt, ikke arbeidsgiveravgift, ikke moms, ingenting. Da har du konkurransefordelene med en gang. Men se på dette her. Frankrike økte folketallet med 6 millioner. Storbritannia fra 60 til 65 på grunn av hele, apropos Brexit, uten at vi får tid til å ta det. Det var over 5 millioner som har kommet. Det er minus. Alle har jo reist. Det er 4 millioner rumener som har dratt. De er hjemme hele. De er jo ute av landet. De sier fuck, de er dritlei. De skal jo amnesti, sosialdemokraterne i Romania. Da sier du på Balkan, bedre stå i kassa i Tyskland for 1000 euro enn å være akademiker i Bosnia. Det er mye. Snakk med en av hatkaster. Går busslaster, busslaster i Makedonia, fra Makedonia, fra Kosovo, fra alle landene går. Du vil ha dette her. Dette her. Det er billig arbeidskraft. Sterke rumper og så videre. Ja, de... Ja. Ok, neste. Her fra Jafo. Enige om. Det er stengt. Det er slutt med at rumenerne drar dit. Det er slutt at de drar dit. Det er slutt at de drar dit. De drar nordover. Det er massivt nå nytt med rumenere som jeg da, og de er faktisk enklere å organisere enn de polske. Men det var en bisetning, det er bare sånn, ja, erfaring. Men det er massivt med rumenere til Norge. Neste. Det er sånn vi, hvor lenge har jeg nå? Og, 7 minutter siden du burde stille spørsmålet, da hadde du ikke med det. Og jeg har ikke mer tid. Jeg er ferdig. Nei, du er på 7 minutter på overtid. Og 7 minutter på overtid, ja, da er jeg uhøflig. Ok, rapport 2011. De 6 største bemanningsselskapene er 6 ganger så store som de 6 største entreprenørene. Neste. Neste. I 2015. De 6 største bemanningsselskapene er 6 ganger så store som de 6 største entreprenørene. Neste. Rapporten vi lagde til LO-kongressen, 85% ulovlig innleie, 73 bemanningsforetak på 59 byggeplasser. Jeg skal love deg at Jan Olav, som pleier å være ganske høy og mørk, han var ikke høy og mørk, men jeg sa hvor mye innleie det var på elektro, nesten 45% på elektro. Det vil si det er 3 stykker, og så er resten her fra bemanningsselskapene. Det er litt vanskelig. Han trodde at det var Jan Olav Andersen, altså han som er leder i LO-IT. Han trodde det var noe helt annerledes. Han ble både blek og ikke fattet, men våre tanker går til ham. Ok, neste. Organisasjonsgraden, ja, dette blir helt gærent. Men den er ned, den stuper nå ned mot 13%. Den var på 35% på 90%. Nå snakker du om bygning. Bygning, ja, sorry. Og håndverkere. Takk skal du ha. Håndverkere, og jeg tror til og med grafisk er mer. Altså håndverkere, Oslo Akershus og litt sånn, ja. Noen. Men i hvert fall, det er en dramatisk nedgang. Neste. Her var tema i går, her ser du.
Tjekkia 13%, Polen. Tyskland er på 18%, men dette er 2013. Tyskland er nede nå 16 eller 15. Norge er på 48-49, det går nedover. Neste. Men den er viktig, den kan dere få. Neste. Ja, nå skal jeg gå ned for landing, sånn at det blir naturlig nedgang her. Altså, du må holde på med ting allikevel, selv om EØS er vanskelig, ikke sant? Det er du helt nødt til å gjøre. Verftssaken, reisekost og ski, det har utløst kamp og et visst håp om vedtak, men Roar Abrahamsen er ikke en helt 100% helt fram til mål. Vi må holde den i både buksesælen og i øra og hva det måtte være. Men poenget er at nok er nok, og hva skal vi si, eliten de skjelver. To politiske streiker i 2017 og 18, da fikk vi til at det krevde tariffavtale dersom du skulle leie inn fra bemanningsforetak. Etter så mye kamp, og det var masse typisk Arbeiderparti før i kongressen var snakket om, det er forbudet bygg i Tyskland, kjempebra, her er det muligheter, ikke sant? Og så, når de da ikke får noe EØS-nei, så blir det dempet. Men her er det liksom det vi får. Vi må gå til så tunge attack for å få Arbeiderparti med, at vi får binde dem på masta. Så er det neste, som er jækla viktig, som er avslutningen her. Dette er, vi har fått inn kontrakter. Hva gjør NHO? De går til motangrep og motstøt. Bla litt videre ned, det er fra Stolt bemanning, og så blar du nesten ned. Nei, det går kanskje ikke. Nei, det kommer ikke lenger ned. Men det står nede der, han har en arbeidskontrakt nå på 5%. De leverer ut arbeidskontrakter på, dessverre er det andre som har slått oss, det er en som er på 2%, og det er en på 4% og 5%, ellers er det vanlig med 30%, 20%, 50%. Dette er ikke bare stillingsvern, dette er normal arbeidsdagen. Dette er så angrep på arbeidstiden og kontroll på arbeidstiden at jeg har nesten ikke ord. Men det er klart, her får de som er utenlandske, altså de som er pendlere, du får på en måte noe til å skrangle og gå, men overtidsbestemmelsene, kontroll over arbeidstiden, det mister du. Det er derfor jeg tenker, å fytte rakkeren, man har noe å slite med. Eller vi kaller det for utfordringer, for å si det litt forsiktig. Men alt dette her betyr at man gjenreiser kampen igjen, forbud mot bemanningsbransjen, blad til neste. Ja, Espen Barth Eide, vi trenger hverken EU eller EØS, det var i 2003, jeg viste frem på LO-kongressen, han likte det ikke, han var sur. Jeg er helt enig med Espen Barth Eide, sa jeg. Vi trenger hverken EU eller EØS. Flott, Espen! Veldig bra! Neste. Ja. Dette her er det aller viktigste, apropos klasseagitasjon. Men dette har jeg sagt noe om. Bøter og straff som svir. Dette her er ikke eksisterende. Det har vi holdt på med siden 1999, altså. Ingenting. Ingen verste som kan skje er at det blir hengt ut i media. Så er det solidare ansvar. Det er bare 3 måneder. Hadde vi ikke lurt Coop, så hadde vi ikke gutta fått bare noen småpenger, i stedet for over 3 millioner. Kollektiv søksmålsrett, lettere til allmenngjøring, likbehandling, pensjon, dere, likbehandling på grunn av Laval. Så i arbeidsmiljøloven så er det da forbudt og likbehandling på pensjon. Det står i 14-12a. Det skal ikke, men det skal vi kreve. Fordi det er resultatet av Laval-dommen. Pensjon er et ikke-spørsmål på dette her. Men det må vi reise! Sprenger rammene. Industriaksjon, veldig bra, mer av det. Og så er det kamp om European Labour Authority. Det er ELA. Det står ELO, men det skal være ELA. Det er også en usikker sak som ikke er avgjort i EU-systemet. Vi har nok å gjøre. Kampene fortsetter. Stå på. Vi prøver å gjøre så godt vi kan.